Og det kan selvfølgelig være 20 minus, men vi er vant til det. Ja, bandy er sannelig en sport for tøffinger. Og gutta på Stabæk Bandy har flere grunner til hvorfor tribunene burde være fulle på søndagens kamp mot Drammen. Ja, i det hele tatt, bandy er en fartsfylt og fantastisk morsom sport, og det går fort, og det er morsomt å se på. Og ofte er det masse skåringer, og da er det mer morsomt. Nei, for vi har jo i det siste begynt å spille underholdende bandy, da. Det går fort. Vi skårer mye mål. Så er jo bandy verdens morsomste og raskeste idrett, så jeg anbefaler alle å komme og se på, jeg. Og med tidligere gode resultater, i tillegg til mye hard trening, er optimismen foran kampen stor. Jevnt over så er vi gode på skøyter. Vi klarer å holde tempo oppe. Det er teknisk gode spillere. Det er mange som har litt erfaring etter hvert. Det har vi egentlig vist i hele år, at vi har vært det beste laget. Vi hadde en liten down-periode rundt jul, men nå begynner vi å komme liksom opp der vi skal være igjen. Og da tror jeg faktisk at vi har sjansen, så vet jeg at Drammen nå må vinne. Så de kommer ut og kjemper med nebb og klør og det de har. For hvis ikke de vinner i dag eller på søndag, så er de nede. Eller i kvalikspillet, så det skal bli spennende. Men jeg tror vi drar det lengste strået. Nei, ingenting er avgjort før fløyta er blåst helt riktig. Og Stabæk tar ikke noe for gitt, det er ikke noe tvil om. Så her blir det full innsats fra start i morgen.